Hei, Magnus. Hva er det du har på deg der? Jo, Anders, nå har jeg på den nye storsatsinga til RAB og min nye favoritt, Cirrus Flex. Men hvorfor har det blitt din nye favoritt? Det er det flere grunner til, men hovedgrunnen er at det er en svært anvendelig jakke. Den kan brukes som mellomjakke når det er kaldt. Du kan pakke ned i sekken og bruke den på toppen. Og du kan også ha den som vanlig ytterjakke ellers i hverdagen. Men det som er unikt med Cirrus Flex, er at den har store stretchpaneler under armene som både puster svært godt og bidrar til en god bevegelse i jakka. Jakken har også et vannavvisende og vindtett ytterstoff foran, på armene og bak for å oppnå optimal vær- og vindbeskyttelse. Her har også RAB gjort seg veldig flid med detaljene, og det merker det over hele jakka. Elastiske mansjetter. Store innerlommer. Og en liten fristeining ved haka for å unngå irritert hud. Og derfor er Cirrus Flex min nye favoritt.